Jeg har fått lånt kamera til Thomas Brun. Tusen hjertelig takk. Du er VB-friend. Men jeg er veldig dårlig på det kameraet her. Og det som ikke dere ser er jo at dette formatet her, og denne veien her, og denne speilvendtheten her, er jo noe dere ser hver gang. Men når man flipper en flippskjerm, så blir det på en måte speilvendt igjen for meg. Så når jeg går hit, så går jeg dit på kamera. Skjønner dere? Ok. Ok. Jeg er nydusjet, håret er ikke fett. Bare sånn at dere vet det, ja. Men hei folkens, hjertelig velkommen til en ny video. Jeg vet jo at en stor andel av min målgruppe her på YouTube er 14-15-åringer. Og jeg er jo veldig glad for at jeg har en stor andel av den målgruppa. Rett og slett fordi jeg har blitt så pedagogisk. Nei, jeg har ikke det. Men jeg lever jo veldig for å være litt frittalende, være litt behjelpelig kanskje til dere som går på ungdomsskolen, tidlig videregående og sånn. I hvert fall i ganske mange videoer. Og jeg har vært akkurat sånn som dere. Mange 14-åringer gjør ganske mange bra valg, og så har det 14-åringer sånn som meg som ikke gjorde så mange bra valg. Men det ble noe ut av meg da. Et eller annet ble det jo. Jeg er så usikker dere. Jeg har så lyst til å farge håret mitt brunt. Jeg skal til frisøren neste uke. Jeg vet ikke om jeg er helt klar for å farge håret mitt brunt. Jeg har i hvert fall skrevet en hel liste på dataen min her over ting jeg skulle ønske jeg visste som 14-åring. Det er ganske mye. Jeg tror ikke jeg tok en eneste pause når jeg skrev alle disse punktene her, og det var fordi at det var så mye. Mange av de punktene her kommer til å treffe dere også, så jeg tenker at vi kjører i gang. Andre elever mobber fordi de er usikre på seg selv. Ingen barn mobber andre barn fordi de selv har det bra, men fordi de er usikre eller ikke har det så bra. Det er dessverre ganske mange som mobber, og de mobber rett og slett fordi de ikke har det bra med seg selv, og at det gir dem en god følelse når de ser at andre har det verre. Og nå sier jeg ikke det at det er en grunn til å mobbe overhovedet. Jeg hadde det ikke bra, jeg mobba ikke. Hadde en hendelse der hvor jeg var litt slem, men det var det. Og jeg skjønner at det ikke frister å sette seg ned med den som mobber deg, bare hei, har det ikke greit? Men si fra til en lærer. Skulking. Ikke kult. Jeg skjønner om det føles ut som du kommer høyere opp i rangeringen hos vennene dine hver gang du takker ja til å være med på kjøpesenteret midt i norsktimen, men tro meg, den skulkingen får du kjenne på senere. Er det verdt det, tror du? Det er bare fint det at du utforsker litt med deg selv, prøver litt nye stiler, litt nye hårstiler, men seriøst? Seriøst? Absolutt alle andre har også sine usikkerheter. Jeg tror faktisk det er fysisk umulig å finne ett menneske. Et menneske i hele denne verden som ikke har en eneste usikkerhet. Alle har sine struggler med enten tilstedeværelse, oppførsel, utseende, whatsoever. Du er ikke alene. Ting går faktisk over! Hos de aller fleste barn og unge som ikke har det så greit, tror at dette her er ting som kommer til å vare for evig. Men det gjør ikke det. Ja, du må nok jobbe litt for det, for å komme deg videre. Men ting går faktisk over. Røyking? Det er ikke kult. Du lukter dritt. Du har absolutt ikke råd til det. Vennene dine er drittlei av at du bommer. Du kommer alltid for sent til timene. Du ser helt dust ut, og kroppen din dør på innsiden. Mammaen din? Give her a fucking break. Jeg vet at om du står litt lenger på bakbeina, så får du det som du vil. Men hva med mora di som sliter litt, og som aldri får det som hun vil, fordi at du bare er trass? Slutt å skrike til henne i offentligheten, og gå på rommet ditt når hun ber deg om det. Kanskje tonen mellom dere endrer seg litt. Voksne vet ikke alt. Jeg vet at det ser ut som de har full kontroll, men det har de overhovedet ikke. Besøk besteforeldrene dine litt mer. Jeg forstår at du har begynt på ungdomsskolen, og at det er superkult å henge på senteret med 5 butikker, men besteforeldrene dine trenger deg faktisk, og du vet aldri når du mister dem. Dette fikk jeg kjenne veldig på da min farfar døde for 3 år siden. Jeg er veldig glad i deg, farfar, og jeg savner deg. Slutt å pille på kviser. Jeg skjønner at det frister med bare en her og en der, men hvis du gjør en her og en der hele tiden, så kommer du til å slite. Det er arvelig, så bare slutt å pille. Slutt! Nei, andre er ikke interessert i å lese om maten din hver dag. Jeg skjønner at det er kult med ny blogg og sånt, men ingen kunne brydde seg mindre om å se maten din. Slutt å overdrive deo-bruken. Det er ikke noe vits å ta med seg deo på skolen, for så å bruke 15 lag av den gjennom hele skoletimen. Du lager bare større lag med deo, og du blir svett hver gang du tar på nytt. Så bare slutt, kjøp deg eller en spray-deo. Og vask under armene. Du vil sette pris på den boblerumpa når du blir eldre. Slutt å lyve til foreldrene dine. Foreldrene dine ser alt, de vet alt, og de finner ut av alt. Bare kom clean med en gang. Slutt å klippe håret ditt selv. Nei, den panneluggen er overhovedet ikke rett.
Du bruker kjøkkensaks og tenker sånn cirka der, over hele huet, slutt! Den eyelineren, den får deg til å se ut som en prostituert. Ja da, ei din egen stil og sånn, men det trenger ikke se ut som du eieren av Walk of Shame. Hvis du vet at du feil, innrøm det. Jeg vet ikke om det fordi du ung, og hjernen din ikke har utviklet seg enda, og du tror at du klarer å lure alle, men det gjør du ikke. Bare slutt å dra det så langt, folk ser at du lyver. Slutt å fokusere på hva alle andre tenker om deg. Jeg kan ikke si en alder av 26 at jeg synes at du klær deg på en bra måte, for det gjør jeg ikke. Men det skal du drite i, for det min mening. Drit i han nye gutten som har kommet til klassen deres som mobber deg for den stilen du har. Det ikke han du skal leve for. Fokuser på de riktige menneskene. Trust me. Du kommer til å glemme 90% ungdomsskoletiden, så fokuser heller på de menneskene som faktisk bryr seg om deg, for det minner du kan skape sammen med de og huske for alltid. Ikke vær så redd for å feile. Alle mennesker feiler, og ved å feile så lærer man. Ikke vær så hard mot deg selv. Du fin akkurat som du og du trenger ikke å sminke deg før du skal legge deg. Jeg vet det frister fordi du har begynt å få kviser, men det ingen andre enn deg som ser deg uten sminke hjemme uansett, så hvorfor skal du sminke deg? Og ja, jeg vet at skolen skikkelig, skikkelig tøff, men det den for de aller fleste, så bare gjør så godt du kan. Det faktisk helt ok å gråte. Jeg vet at du gråter mye fordi du følsom, og spesielt når du forvirret eller stresset av noe. Men det viser seg faktisk at du blir mindre stresset av å gråte, fordi du får ut så mye følelser. Så fortsett å gråte, det helt i orden. Ta det helt med ro. Alt trenger ikke å skje akkurat nå. Du 14 år, du har hele livet ditt foran deg. Så slow the fuck down. Du stresser vennene dine. Apropos venner, venner vil komme og de vil gå. Sammen med boys of friends and girls of friends. Noen ganger så vokser du bare ifra vennene dine, eller så vokser de ifra deg, og det helt greit. Det veldig sårt, men prøv heller å fokusere på minnene du skapte sammen med dem, og finne deg noen nye venner som mer riktig for deg. Slipp fra deg hjemmestresset når du ute med venner. Prøv å tenk minst mulig på det kaotiske hjemmet ditt akkurat nå når du ute med vennene dine, så kommer du til å trives mye mer. Fokuser på det positive heller, og så tar du det hjemme når du kommer hjem. Fortell han kjekke i parallellklassen at du liker han. Jeg vet det skummelt, og det kan være superpinnelig hvis han sier han ikke liker deg tilbake. Men tenk hvis han gjør det. Takk ja til tannregulering. Takk ja. Takk ja. Til tannregulering. Det var videoen dere. Det her var, jeg vet ikke, 25 punkter av 100. Men jeg gikk veldig inn i meg selv når jeg satt og skrev ned de punktene her. Så jeg anbefaler dere til som 25 pluss. Sett dere ned og skriv ned tanker dere skulle ønske at dere 14 år gamle selv visste. Jeg kom over et ganske stort spekter av følelsesregisteret mitt, kan jeg si. Men jeg vil gjerne lage flere deler av disse videoene, fordi jeg har som sagt veldig mye mer jeg kan snakke om. Og sånn helt sær. Jeg vet det suger å være 14 år. I know. Du selv vet hvordan det å være ordentlig, følge regler og sånn, men folk rundt deg gjør ikke det, og da gidder ikke du gjøre det, for at ingen andre gidder å gjøre det. Og man føler seg utrolig ensom. Det hormoner i sjakk, og man får mensen, og man får sædløsning, og man får everything, og ting skjer, og hormoner bare... So I know. I've been there. Men disse enorme følelseskarusellene, de går over. Jeg vet det skikkelig teit at jeg sier det nå, som snart 50 år. Men jeg lover dere, det faktisk sant. Prøv å gjøre det beste ut av situasjonen. Det prøvde jeg. Det gikk så som så. Ungdomsskolen var mine 3 verste år, tror jeg, på skolen ever. Videregående så ble det mye lettere, for da vokste folk litt opp og sånn. Ikke alle, selvfølgelig. Ikke jeg heller. Og gå bort til de som sitter alene i kantina. Ok, men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video.